Du har så søt, så du kan gå rett til hjertet. Reisemål? Reisemål? Vi leter etter dette saltlegemet. Vet dere hvor det Elsker du gamle ørn? Ja, jeg elsker sjefen min. Lover du, med hånden på hjertet? At kjærligheten alltid vil seire slik at du aldri gir opp? Med hånden på hjertet, det lover jeg. Et fremmedlegeme? Ja, et fremmedlegeme. Ja. Ja, hva gjør vi med den inntrengeren? Vi slipper han ikke inn. Nei, det her gjør vi ikke. Må vi tenke klart. Det vi må gjøre, det som jeg tror smart her nå, at vi tar og setter han inn I et lite bur. Og så observerer vi. Og så slipper vi han inn, så har vi det gående her. Da kommer de en etter en etter ja, en etter. Ja, og de, ja. Ikke sant? Ja. Og de der formerer seg, det har det. Vi tar opp alle jobbene våre. Nettopp, vi tar opp alle jobbene våre. Inn I bur, tar inn, tar inn.